Hønefoss er bygget opp rundt treforedlingsindustri rundt elva og fossen her, og det hele startet på midten av 1800-tallet. I mange tiår var Follum papirfabrikk en hjørnesteinsbedrift på Ringerike, og den største arbeidsplassen i distriktet. Med Billerud Vikens fibermassefabrikk håpet ordføreren på Ringerike å få tilbake treindustri her igjen, på samme tomta som Follum. Han ble mildt sagt overrasket over avslaget fra Miljødirektoratet, og er svært uenig i vedtaket. Nei, jeg mener jo det er sterkt beklagelig. Nå er jo vi jobba i mange tiår for å nettopp skape ny industri med den største ressursen vi har faktisk på Ringerike, og det er skog. Og da er det jo, jeg må nesten si, tragisk faktisk at vi ikke kan få gjennomført dette prosjektet. Men vi har jo ikke gitt opp enda. Og det er klart, vi skal jo ta utslipp på alvor. Altså i våre vann og elver og fjorder så er vi også opptatt av det. Men i det tilfellet her så er det brukt faktisk altså den beste miljørensteknikken som er å kunne gjøre i dag. Og da mener jeg han har gjort det optimalt. Og det må jo være langt verre at vi eksporterer alt tømmeret. Vi har jo prøvd å få til som erstatning for all den treforedlingsindustrien vi har hatt på Ringerike. Og det er jo en av de har vi jobba lenge for å prøve å få noe nytt. Og da vi endelig får noe nytt, så blir det altså et avslag fra departementet, eller direktoratet i det tilfellet her. Så det er jo sterkt beklagelig. Så jeg vil jobbe veldig aktivt for at dette prosjektet skal gjennomføres. En av støttespillerne hans er Ringerike Næringsforening. De har nå satt i gang arbeidet med å få vedtaket omgjort. Ringerike Næringsforening er en interesseorganisasjon for næringslivet på Ringerike. Og det betyr at vi trykker på de knappene vi har. Den første og nære samarbeidspartneren vår i saker som dette er NHO. Så vi har allerede dialog med NHO. Og så har vi tatt kontakt med sentrale næringspolitikere, både i opposisjon og i posisjon. De ser saken på samme måte som vi har gjort det. Og når direktoratet nå har sagt sitt i saken, så er det jo departementet. Og sånn sett det går politikk i saken. Så vi har god tro på at regjering tar det ansvaret man har og følger opp egen næringspolitikk, som er veldig tydelig på at dette er noe Norge skal drive med. Og opposisjonen på sin side også stiller tydelige forventninger til regjeringen og sånn sett departementet.